Yes, da er kvelden kommet. Klokka er 7:30. Vi har gått i 1 time og kvarter for å komme hit. Vi er ved Kyteputten. Det er min første tur hit i år. Jeg har ikke hørt om andre som har vært her, men det ser veldig fint ut. Stille og rolig. Sola skinner, blikkstille. 7-6-7 grader. Par småvak. Masse kyter her, ser jeg. Så vi håper på noen store ørret i løpet av kvelden. Jeg hører rykter at det er satt noe fin ørret her. Så vi prøver. Vi kjører Anders Tøpp og Mark i dag også. Så får vi se. Følg med. Kanskje det kommer mer etter dette her. Han datta inn på land. Nei, ikke inn på land da. En halv meter fra land. Hoppa uti, fikk tak i den og redda han. Jeg er dritvåt, men jeg fikk en feit vin og rett. Se den da. Se den da. Fy faen for en fisk. Fy faen, se den skjære. Jeg har gått over kinoen. Skal bare ett kast med sluk. Se på den feite ørreten. Oi, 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 oi. Møresilla, ett kast. Se på den flotte ørreten der. Det er så deilig. Den skal få leve. Den skal få leve. Jeg skal filme og... Neida. Det er ikke så lett. Vi har en til. Dagens tredje. Skal vi få inn denne. Mer filming. Nydelig fisk, altså. Og så går du inn i der, det er veldig lurt å filme her, under der. Nei, Kato. Sånn. Ikke bra filmet, ikke bra fisket. Han kroka seg i øyet. Den måtte jeg dessverre ta. Den hadde fått en krok i øyet. Så det. Men nydelig fisk. Det blir deilig mat. Ja, ja, da. Ørret nummer 3 i dag, altså. Feite, fine ørretter her i Kytes hjem. Nydelig. Der var vi fisk. Å, nydelig, den er svær.
Hvis vi skal ta. Ja, det er godt. Kom hit da. Nå kommer den. Oi, oi, oi. Ja da, du skal få leve. Bare du skal... Den. Ja, nummer fire. Den får leve den nå. Ja, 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 ja. Da er kvelden over. Klokka er faktisk 10:50 da. Da er jeg i hvert fall ikke hjemme før 12:30. Tidligst. Hvis ikke er noe trafikk. Det er langt til bilen. Og det er langt å stubbe og kjøre hjem. Så, men kyteputten leverte fantastisk. Fire feite retter. Største på 1-2. To fikk svømme videre. To blir med hjem til middag i morgen. En til middag til meg, en til middag mamma og pappaen min. Det blir deilig. Så, lenge siden jeg har vært der, er nok en stund til jeg skal hit igjen, for det er... Nå er det snart ferie, og da blir det ikke noe da. Så, vi får se. Men, ønsker alle en fin kveld, en fin resten av uke. Og vi ses i et vann nær deg! Følg med på min video-blogg! Yeah, yeah!